Jeg bare tenkte på en sånn kul inngang. Hvis, hvis de kommer liksom inn på... Det får det til å se som de kommer inn på hånda mi. Kunne vi fått det? Ja, da må du komme nærmere. Sånn? Nei, mye nærmere. Du må komme helt bort her. Helt rundt? Men da ser du som de kommer gående på hånda mi. Ja. Går det? Hvis du går litt til din venstre. Litt til venstre. Andre venstre. Okay, det var min. Ja, for det var din venstre. Sånn. Og så hånda lenger ned. Så hånda mot din høyre. Der. Da kan dere komme ut! Siffra når det er i midt i håndflatene. Så jeg kan stå. Nei, de må gå på nytt. De må gå lenger til siden. Nei, de må gå på nytt. Gå lenger til siden. Bare gå rett ut, og så stoppe der. Ok, kan dere komme? Stopp. Her? Dere må høre når jeg sier... Stopp der. Stopp der. Skal vi stoppe her? Ja. Der. Og så hånda litt lenger ned, Fredrik. Jeg er litt høyere opp. Der, da. Gjør det på nytt igjen, og stopp på samme sted. Da kan dere komme. Der, ja. Fornøyd? Ja, altså, lat som jeg skal kile dere og være litt sånn. Nei, ikke gjør det. Ikke gjør det. Slutt. Nei, vent, stopp. Det har jeg ikke lyst til å være med på. Slutt. Og da fang. Sånn. Nei, da faen får vi gjøre det. Hva er det vi skal? Nei. Hallo. Hallo. Og Henrik? Henrik? Hvor er Henrik? Ja. Jeg skulle ikke det ta med han. Du sa du kom med Henrik, at vi ikke skulle snakke. Kødder du med han? Nå er det dere som kødder. Jeg har det svart på mitt at du sa jeg kommer med Henrik. Ikke snakke med Henrik, jeg har med Henrik. Det var kødd at jeg skulle ta med han. Dere er jo en trio. Så dere har ikke hettet Henrik? Jeg er ikke med meg Henrik. Det hadde vært veldig rart. Det blir jo som om dere skulle tatt med fotografen og lydmannen hit. Men helt på ekte, har du faktisk ikke med Henrik? Jeg har ikke med Henrik, nei. Hva gjør han i dag, da? Han skulle jo være med her. Du sa jo at dere skulle kjøre ut sammen. Ja. Så vi kjørte ut. Det her, vet du hva, det er bare en misforståelse som har skjedd. Og det kan skje alle. Men det er noen som har fått seg nye sko for anledningen. Jeg har kjøpt nye sko, ja. Vet du, en ting som irriterer meg. Dyre sko. Ja. Hvor dyre? 2000. Og så sier de på butikken at husk at du må gå inn det her. Men det betyr, det er at man får masse gnagsår. Ja. Enis voltene. Sultne, ja. Oi, oi, oi. Klarte tilfeldigvis bare å snuble noe krabbe og sitron og litt dill og pepper og olivenolje oppi her. Ja. Det var ikke meningen at jeg skulle falle opp i den bålen her. Ja, det var det. Så du har laget 3 brødskiver, ja. Så du hadde planlagt at Henrik ikke var her? Nei. Hvorfor vil du ikke ha med Henrik? Jeg ville gjerne ha med Henrik. Nå høres det ut som jeg ikke ville ha med Henrik. Det er helt åpenbart. Ja, men nå tror dere faktisk at jeg ikke ville ha med Henrik. Det er helt åpenbart, så vil du ikke ha med Henrik. Det er bare 3 brødskiver der. Men det er krabbe, altså. Det er krabbe. Det ser jævlig deilig ut. Ja, det er godt. Det er bra. Vjørsen den goden. Det er på en måte en slags skagenrøre, men bare uten reker og rømme eller majones, på en måte. Godsaker, det er jævlig deilig, altså. Ja. Er det? Oi. Ja. Jeg smaker at dette er kjempegodt. Jeg sa ingenting, men jeg er ikke så glad i krabbe, altså. Du er ikke det? Nei. Jeg tar det. Ja, jeg smaker at det er veldig godt, men akkurat krabbe... For jeg spurte deg på den meldingen, liker du krabbe? Men du svarte vel aldri, men jeg husker. Jeg har heller ikke fått noen melding av deg. Okay. Det var jævlig deilig, ass. Ja, det var det. Jeg må bare sjekke her. Hei, Martin. Bare informere om at det blir et program om krabbe. Hallo. Nei, der er det. Det er ikke. Ikke prøv på grunn av kameraene. Han har ikke sendt noen melding. Ok, da forklarer jo det. Alt. Er alt du spiser der krabbebasert? Mm. Er det alt der krabbebasert?
skal vise dere en liten ting som kanskje kommer til å gi dere bakoversveis. Jeg skal ikke si noe mer enn det. Bli med meg. Sjekk her. En hule. En hule? Mm. Det området her nå, altså? Ja. Ja, det provoserende, ja. Er ikke definisjonen at den må være hul? Altså, du inne i noe som hult? Men det ikke en hel hule. Du har nesten en hule. Det er jo... Ja, hvis det nesten en hule, så det en fjellvegg. Ja, men den, den skråner jo ganske greit. Jeg fikk ikke bakhåndsveis, nei. Nei. Nei, men dere, skal vi komme oss tilbake og lage litt mat? Mm-hmm. Veldig gjerne. Ja. Her? Nei, for du er jo ikke under noen gang. Hei, Fredrik. Ja. Det her, da? Gjør hvis ikke fyra den opp på det greiene her. Nei. Men tror du det er menneskelagd, liksom? Jørnis, det her går ikke. Slutt å mas om den dumme veggen der. Men det var det jeg visste dere kom til å digge. Jeg kan bare begynne, så kan dere bare sette dere, liksom, føler dere som hjemme. Sette dere ned et sted. Ok, hva er tanken din? Jeg tenker at dere er to voksne menn som klarer å finne dere et sted å sitte. Er jo vått, da. Ok, så får du den her. Men den er jo våt den her også. Våt den nå? Såpass lite forventer jeg at når jeg blir invitert på matprogram... Så... Men er det matprogram eller er det intervjuprogram? Jeg skjønner ikke hva det her er for det. Har du stilt meg et spørsmål ennå? Ja, jeg intervjuet dere litt angående hulen. Skoene til Martin. Ja. Intervjuet jeg hadde om. Nei da. Det kommer, tro meg. Sett deg ned, skal jeg intervjue deg. Ja. Men jeg skal bare lage litt mat først. Ja, ja. Ok. Og hovedretten, det er da en fiskesuppe laget på krabbekraft. Jeg ser du smiler der. Ja, nei, det var fordi jeg er litt flau over det, at jeg var barnslig i sted og sa at jeg ikke likte krabbe. Ja. Jeg mener at man skal spise det man får. Og jeg er litt laktoseintolerant. Du er laktoseintolerant? Litt laktoseintolerant. Litt eller mye? Ja, altså, du flekka jo påmelk og fløte. Ok. Ja. Dette er jo en fløtebasert fiskesuppe. Ja. Ja. Så. Hvis jeg kan løpe på et apotek, så kan jeg ordre laktosepiller. Er det kødd? Finnes det laktosepiller? Ikke for å slenge meg på her nå, for nå er det mye... Du har laktoseintoleranse selv, jo! Hvorfor snakker du? For later du som jeg er den eneste som har laktoseintolerant her? Du sitter ved siden av meg. Ja, han også tåler ikke laktose. Jeg har også laktoseintolerant. Nei! Jo. Men du har jo ikke... Når du skal ha gjester, så må du jo si fra. Ja, men jeg spurte i forkant på den meldingstråden. Jeg har dere noen allergier? Er det i den meldingstråden med Henrik Kvalli? Nei, det var den uten Henrik. Med bare oss to og deg? Ja. Nei. Vi har ikke fått noe melding. Jeg har vært med på en intervju før. Mm. Det var sånn at de gjorde research. Research? Hva er det? Research. Research, ja. Research, så mistet jeg. Greit. Det ble dumt, det her. Men vi finner ut av det. Tenkte dere skal få lov til å knuse krabbeskille, som vi skal ha i kraften. Er det noe dere kunne synes vært gøy? Knuse krabbeskille? Men hvordan gjør man det? Bare pakker vi det inn her, og så kan dere egentlig bare, ikke sant, bare gjøre sånn. Så det er bare liksom å få jevnt bare slått alt, ikke sant? Ikke noe. Nå er vi prøve. Er det ikke ferdig, ja? Ferdig. Så, er det noen som har knust krabbe før her? Martin, kan du prøve litt? Kan vi ta litt? Sånn. Det er kjempe. Jeg har mistet det. Nå blir det spennende å se, da. Se her, da. Ja. Dere knuste det jo helt ned, dere. Nå skal vi få den opp i kjellen. Den er jo god og varm nå. Det begynner å brenne og greier. Det ser jo ikke noe bra ut på kamera, at det begynner å brenne oppi der.
Ja, nå skal jo denne hvitvinen bare reduseres helt ned, bare til sånn, nesten som en sånn krabbegrøt. Oi! Men sånn i mellomtiden så tenkte jeg bare, jeg skulle bare teste ut, for dere to er jo stand-up-komikere, ikke sant? Er dere gode på parodier? Svake på parodier, begge to. Hvis dere skulle måtte tatt en parodi? Ja, jeg har en, men jeg vet at etter at jeg gjør det, så kommer du til å si et kjeitet svar, så kommer jeg til å føle meg dum etterpå. Ja, teste det. Aksel Hennig har jeg inne. Oi, ja. Den er fin. Få høre. Ja, jeg har skikkelig litt lyst til å gjøre det nå. Jeg gjør det da. Still meg et spørsmål da. Ok. Jeg var... Hvordan kom du deg hit? Jeg sto opp i dag, og så satt jeg meg inn i bilen, og så kjørte jeg ned hit. Det handler hele tiden om å bare være deg selv, inn i bilen. Jeg har en ganske fet bil, og så orker jeg ikke mer. Ok. Skal jeg si det igjen? Ja. Det er en fantastisk mat her. Jeg elsker dette. Det er helt nydelig mat, Henrik. Elsker dette. Elsker det. Du er en fantastisk kokk. Jan Fredrik Karlsen? Nei. Faen. Alex Rosén? Nei. Det er mann da. Ja, Petter Stordal. Det er det jeg trodde. Ah, ja, det var bra. Da lurer jeg på om jeg faktisk skal helle på med litt av livets fløte og melk. Ekstra laktose. Du har ikke hatt noe interesse av oss som gjester. Du kunne hatt hvem som helst som gjest. Vi sitter og fryser, og vi har ikke fått noe sitteplass. Jeg sitter på en stein, på en våt stein. Åja, jeg har jo stoler her da. Må jo si ifra. Du har stoler? Hvorfor har du ikke sagt det? Jeg trodde det var litt charm, jeg. Ryggvarme, er det det? Ryggvarme. Ok, var det feil også nå? Nei, men det er bare det er vått. De er klissevåtene, de solene her. Ja, det ble dumt det her også. Ja, da skal vi sitte på de da? Nei, vi kan gå og sette oss. Maten er klar, egentlig. Sette oss? Sette oss og spise, kanskje. Hvor da? Nei, det har jeg helt glemt å tenke på. Jeg har dessverre ikke rigget opp noe bord, eller ikke tenkt. Det har jeg ikke tenkt på. Det ser ut som dammenam, da. Ja. Åh, så bra ut, da. Laktosepillene? Ja, ja. Er det lov å spise det? Ja, men ta noe laktosepille først, da. Jeg skal ikke ha det greiene der. Jeg tror ikke på deg. Det er helt riktig, det funker. Du kommer til å takke meg som faen. Okay. Hvor mange? Ja, men det er fløte og hovmelk, da. Bare advare dette, da. Hvis du er glad i veldig... Hvis du ikke liker veldig god mat, ja. Så hadde jeg ikke spist. Ok. Ah, ja, ja. Fy faen, det var digg. Woo! Åh, jævlig derlig. Ja. Mm. Du er en veldig god kokk. Elendig intervjuer, men jævlig god kokk. Du kunne jo forberedt noe, et eller annet tema vi kunne prate om her. Ja, det kunne du også. Ja. Jeg vet, det var et godt poeng. Men du lager et intervjuprogram, da. Ja. Det er du som lager det her, ingen som tvinger deg til å lage det her. Han sa han intervjuet meg med skoene, jeg begynte å fortelle, og så avbrøt han meg. Jeg merket det, og det var så sjukt, fordi... Han snudde ryggen til deg, midt i spørsmålet. Og så merket jeg også i sted, han tok oss med til den grotta av hula der i sted, og skulle gjøre et bakoversveis. Det var ingen spørsmål på veien, han bare står og sånn her. Jeg står ikke sånn. Ja, du står sånn. Så står du. Det er ikke en grotte det her. Men det jeg er glad for, det er at vi fikk til å lage dette programmet oss tre. Hvorfor ville du ikke ha med Henrik? Det var ikke det at jeg ikke ville ha med Henrik. Det var bare en misforståelse. Det var jo ikke en misforståelse. Du sa, Henrik sitter på meg, så ikke tenk på han. Det var en løgn.
Ja, ok. Var det ikke det da? Da var det en løgn. Ja. Du har ikke gjort det her med noen andre av de intervjuet. Altså, hvite gutter var full gjeng. Morten og Vegard kom sammen. Hvorfor splittet du oss? Nei, men ok, men da, la oss lande på det. Da. Det er en løgner da. Ja. Ok. Ja. Og hva slags gjest, hva er drømmegjesten din på en måte? Hva slags gjest vil du ha? Henrik Farley, helt alene.